Alle veier i Vestfold fører til Tønsberg. I alle fall minst fire. Slottsfjellet med tårnet som ble reist for snart 100 år siden er byens kjennemerke. Nå er vi i jubileumsbyen, og til høyre ligger Vestfold Fylkesmuseum, med Slottsfjellet ruvende over, og med en kopi av Osebergskipets baug som vartegn. Nede i høyre hjørne ses tunnelen gjennom fjellet. Før gikk det jernbane, nå er det bilvei gjennom fjellet. Dessuten vei på utsiden ved byfjorden. Vi står på toppen av tårnet og ser ut over den 1100 år gamle byen, Nordens eldste. Tønsbergs flateinnhold er bare 4,6 kvadratkilometer. Byen er Norges nest minste og tettest befolkede. I dag har den omkring 11 000 innbyggere. Befolkningstallet går tilbake. De unge flytter ut til nabokommunene fordi byen mangler boligtomter. Innbyggerne fyller mindre enn en tredjedel av dens arbeidsplasser. Resten, henimot 7000, opptas av nabokommunenes befolkning. Kirkeruinen på Slottsfjellet, sett fra tårnet. Denne veien red våre gamle konger ned fra borgen. Fra jernbanen som kjører inn til byens hjerte, ser vi hus som er bygget etter krigen, blant andre de tre høybyggene oppe på Solvang. Byen har jernbaneforbindelse med nettet nordover og sydover landet. Hit kommer mange turister og travle forretningsmenn. Bilister som kommer fra Hortenskanten kjører gjerne denne veien gjennom byen. Den heter Stenmalen. Vikingene kom gjerne denne vei til byen, inn Tønsbergfjorden. I vår tid er det også livlig båttrafikk på byfjorden, blant annet til byens store skipsverft. Denne lystjåten er bygget i Australia, eies av en amerikaner, og har reist over hele Stillehavet og Atlanterhavet for å besøke Tønsberg. Hotellklubben holder internasjonale mål. Minnelunden er byens krigsminnesmerke. Her står Gustav Vigelands mor og barn. Mosaikkene i minnelunden er utført av Per Vigeland. Presterødkilen ble fredet for 2 år siden og regnes for en av Europas viktigste mellomlandingsplasser for trekkfugler. Særlig for svømme- og vadefugler, i likhet med marismas i Spania. Også mennesker kan fly til Tønsberg. De lander på Jarlsberg flyplass, som har taxifly og flyskole. 2 store busstasjoner dekker et omfattende rutenett. En del av byområdet ligger på Nøtterøysiden. Dette er Vrengenbroen, som forbinder Nøtterøy og Tjøme, og formidler noe av den voldsomme turisttrafikken gjennom Tønsberg ut til Øyrike. Bygget i 1932 og betalt med bompenger. Det nye Tjøme Hotell i vakre omgivelser erstatter det tradisjonsrike Havna Hotell som brant. På sydspissen av Tjøme ligger Verdens Ende med restaurant, gammelt vippefyr, ferder fyr i det fjerne. Verdens Ende eies av Tønsberg by og Tjøme kommune sammen, og er sikret som friområde. Tønsberg sentrum fra luften.
Til venstre, loddrett i bildet, Storgaten. Vi kjører i Storgaten. Her ligger torvet, hvor det, særlig på lørdager, er veldig trafikk av folk fra byen og de omliggende kommuner. Vi stopper en torvkunde. Jeg er fra Voff. Det er et sted ca. 4 mil herfra og er nå på min innkjøpsrunde. Og det er så meget godt utvalg her i Tønsberg, og mine dagligvarer får jeg kjøpt hjemme, men ellers så drar jeg hit og synes det er en meget koselig by. Og her, to innfødinger. Liker de dem i Tønsberg? Da har jeg hørt noen som ikke har likt seg her. Hvorfor liker de dem? Det er så romslig forhold, og så er det så mange pene jenter. Ja, alle liker seg vel her i Tønsberg. Spesielt om sommeren. Finns ikke maken på Tønsberg om sommeren. Ved byens høyre skole stanser vi en elev. Liker du deg i Tønsberg? Jeg vil si at det kom litt boost på meg. Jeg kommer akkurat fra tentamen i nynorsk. Men jeg er oppvokst i Sem kommune, like utenfor byen her. Og jeg kjenner alt dette som Tønsberg, som hjembyen min. Og jeg vil jo si det at det er vanskelig å tenke seg å bo noe annet sted. Byens gågate ligger ved torvet. Fredelige gater. Gamle, vakre hus. Kossegården er over 200 år gammel. Den var i sin tid byens største og flotteste. Mange kjente Tønsberg-navn er knyttet til den. En idyll, Nordbyen. Her på Slottsfjellets vestside var i gamle dager denne plankegangen. Ved enden av kloppen sto ja-benken, som har vært frierplass. Senere anla Sven Foyn kjørevei her, men ja-benken står der fremdeles. Ventegården er byens eldste eksisterende hus. It's a beautiful place and it has a lot of history that I find very interesting coming from the United States. It's very new and exciting for me. It has many old buildings and they blend with the new buildings very, very beautifully. And it doesn't take away from the natural beauty of the town to have the new buildings. It just blends in very well with it. Tøye Hovedgård er Norges fineste empirebygning i mur. Nå Tønsbergs representasjonssted. På Haugar eller Møllebakken, hvor den gamle kongsgården Haugar lå, og hvor det eldgamle Vestfoldtinget, Haugating, ble holdt, ligger disse to gravhaugene. Man mener to av Eirik Blodøks brødre, som han drepte, er hauglagt her. Da det for 10 år siden skulle bygges hus her, støtte man på restene av Håkon Håkonssons kongsbolig, som nå ligger avdekket og fredet. Vi står på en parkeringsplass. Under oss er det funnet murrester som man mener er det gamle Sankt Olavs klostre. På den andre siden Storgaten ser vi restene av Nordens største rundkirke, Sankt Olavskirken. Her ligger baglerkongen Erling Steinvegg og flere andre stormenn begravd. Tønsberg har et helt moderne konserthus som ligger i tilknytning til hotellklubben. Lobbyen er blant annet dekorert med seil fra 5 norske konger og dronninger som har residert på Slottsfjellet i middelalderen.
Blåvalen er det største dyr som noensinne har levd på jorden. Jonas i Valfiskens buk er fylkeskonservator Erling Eriksen ved Vestfold Fylkesmuseum. Tønsberg har mange skulpturer av sine store menn. Dette er Tønsberg-gutten Sven Foyn, den moderne valfangsts far. Statuen er laget av Anders Svor. Sven Foyn var en gavmild og hjelpsom mann. Blant annet bygget han disse arbeiderboliger for omkring 100 år siden. De var meget avansert sosialt sett etter datidens forhold. Billedhuggeren Carl E. Paulsen er den personifiserte Tønsberg-historie. Han har også laget de fleste skulpturer i byen, og den byste av Håkon den 7. som kongen selv likte best. 1100 år har byen eksistert, og jeg kan si har byens folk levet under det gamle slottsfjell. Utenfor ligger byfjorden, hvor blant annet i 1335 dronning Blanca eller prinsesse Blanche de Namur i Belgia kom seilende inn her for å giftes med Magnus Eriksson. Høyt oppe på fjellet ligger det kongelige platå, kan man si, eller kongsanlegget, med Magnus Lagerbøters kastell, kongsgården og deres privatboliger og Mikalskirken fra 1190-årene. I denne gamle Mikalskirken blir dronning Blanca viet til Magnus Eriksson. Og merkelig nok når jeg er der oppe, som jeg nesten daglig er, så kan jeg stå der og tenke på at jeg selv og min hustru ble viet i ruinene der. Vi insisterte sterkt på det under krigen i 1942, og kunne bli viet nettopp der på det stedet. Og jeg sa også til en samling fra Nordisk Råd, som hørte på et foredrag, at brenner ikke under fotebladene deres når de går her, denne historie som dukker opp. Og vi vet at alt som har vært under her, det er også gamle Tønsberg. Og hvis byen er Nordens eldste by, som dosent Blomqvist fra Lund påstod at Ribe ikke var, så er Storgaten i Tønsberg, som jeg gjerne ville ha at det skulle hete Store Langgate igjen, Nordens eldste gate. Kaptein Even Tollefsen, som oppfant tankskipet. Ole O. Lian var født i Tønsberg. Roald Amundsen var ikke født her, men hadde familie i byen og var ofte her som gutt. Han utrustet og startet en av sine ekspedisjoner i Tønsberg. Tønsberg Maskinistskole er fullt moderne. På Haugar ved tingstedet ligger Tønsberg Navigasjonsskole, tegnet av arkitektene Bjerke og Eliassen og premiert for god arkitektur. Sjøfartsbyen Tønsberg må selvfølgelig ha et monument over førstereisgutten. Konsul Wilhelm Wilhelmsen, som i likhet med sine etterkommere har gjort meget for Tønsberg. Konsul Wilhelmsen forærte sin privatbolig med tilhørende park til Tønsberg kommune, som nå har sitt rådhus i dette gamle familiehjem. Nabokommunen Sem har sitt rådhus midt i Tønsberg by. Vestfold fylkesadministrasjon ligger i Gunnarsbøparken, like ved byens eget rådhus. Wilhelmsen-familien har også forært sentralsykehusets søsterhjem. Rederiet Wilhelmsens to blå ringer preger Tønsberg by. Hovedkontoret er nå i Oslo, men alle båtene er registrert i Tønsberg og bærer bynavnet på hekken. Ved kanalens østlige utløp bygger Tønsberg havnevesen nå en moderne containerhavn med roll-on, roll-off-anlegg.